Da beveger vi oss litt lenger ut i båthavna på Molo B og ser over til Oscarsborg festning. Et av forsvarsverkene ved Oscarsborg festning var det kontrollerbare minefeltet. Det skulle da ligge mellom Småskjær og Oscarsborg og fastlandet. Dette minefeltet var lagt ut under hele Første verdenskrig, men det var ikke lagt ut 9. april 1940. Tyskerne trodde imidlertid det var lagt ut. Og det spesielle med et kontrollerbart minefelt, det er at det kan fyres fra land. Enkeltmine kan fyres elektrisk, slik at man fyrer akkurat den mina som et fartøy er over. Og dermed er det litt spesielt i forhold til et ukontrollerbart minefelt. Når tyskerne trodde at dette lå ute, så kan det skyldes at man hadde en øvelse her med utlegging i februar 1940. Og det er mulig at tysk etterretning tolka det dit hen at det ble lagt ut. Men det var altså ikke lagt ut, man bare forberedte det lagt ut 9. april. Og da kommer jeg litt over til dette med kilder. Vi prøver jo etter hvert å finne ut hva som kan ha skjedd her. Man får aldri noen fasit, men man får indikasjoner på hva som har skjedd ved å bruke primærkilder. Og da er det mange norske primærkilder fra offiserene som deltok her, og det gir ganske mye informasjon. Men det er klart, de er unøyaktige enkelte steder, og de var sikkert dyktige til mye rart, offiserene i 1940, men de var ikke veldig dyktige til å skrive rapporter. Så der kan det være litt uklart hva de selv observerte og hva de ble fortalt. Så da må man jo samkjøre disse kildene mot hverandre. Og det fine er at vi har også tyske kilder, men det er klart de må også tas med en klype salt, for mange av de tyske kildene, spesielt fra offiserer, de kommer fra 1940, fra krigen. Så det er klart, disse har vært gjennomgått av propagandaapparatet og sensuset her. Her kommer man ikke med svakheter og den slags, men like fullt, ved å lese kanskje like mye mellom linjene som på linjene, og ved å sammenligne disse, så får man en god del ut av det. Og noen tyske kilder kom også etter krigen, og noen spesielle tyske kilder kom etter at Blücher sank. Men det skal jeg komme litt tilbake til når vi tar selve den episoden fra Hallangen. En av disse kildene kom fra Fritz Limbach. Han var signalgast ombord på Blücher. Som man kan si, Meni hadde kanskje ikke den store oversikten over alt som skjedde, men han sto på broa i hele gjennomfarten, antagelig for å ha radiosettene klar for bruk for offiserene hvis de trengte dem. Men de gikk jo stort sett under taushet, så han hadde altså tid til å observere hva som skjedde på broa. Han må ha vært særdeles observant. For vi ser også i hans beskrivelse at det stemmer veldig bra med det vi vet fra norsk side. Det eneste han ikke fikk med seg, det var dette møtet med Pol 3, men det skyldes antagelig at han da var av vakt på det tidspunktet. Men han rapporterer også ting som denne utlastingen som skjedde i sundet utenfor Horten Moss, om dette møtet med Rauøy Bolærne, skytingen der som de da alle trodde kun var varselskudd og ikke virkningsskyting. Og en ting han forteller som også stemmer norske kilder er at i det de hadde vært ferdig med utlastingen i Moss-Horten-området, hadde altså lastet ut en god del styrker fra krysserne til disse Røym-båtene, minesveiperne, fordi at de skulle inn til Rauøy, Bolærne og Horten. Da var det vanskelig å se, det var vanskelig å navigere. Og Limbach beskriver spesielt denne navigatøren ombord, eller losen, en kaptein fra handelsflåten som var tatt ombord fordi han var kjent i Oslofjorden. Og det er tydelig at han strevde fælt med å finne ut hvor de var, på grunn av at fyrene var slukket. Men det som var heldig for tyskerne var at etter denne utlastingen så kom lysene på igjen i kort periode på fyrene, forteller tyskerne. Og dette stemmer, for vi vet at det var akkurat det tidspunktet Admiral Smith-Johansen sendte ut KNM Otra for å observere i området rundt omkring. Da satte de på lysene for at Otra skulle kunne navigere seg ut fra Karl Johans Vern. Men dette hjalp antagelig tyskerne mer enn det hjalp KNM Otra. For da fant de ut hvor de var igjen og kunne fortsette videre innover. Vi har også andre kilder, og det er jo spesielt Oberleutnant von Freiburg som var skipsadjutant. Det er veldig interessant, for han deltok også i et møte med en såkalt V-mann, eller en etterretningsagent, før avreisen fra Kiel. Og der ble jo en av tingene som er veldig interessant
antagelig bestemt av Admiral Comets, fartøysjefen. For denne V-mannen kunne da fortelle at dette minefeltet de allerede visste om her, det var også et kontrollerbart minefelt. På det tidspunktet så hadde Comets også to fartøyer til i sin krigsskipsgruppe 5. Det var to såkalte sperrbrekkere. Sperrbrekkere var veldig spesielle fartøyer. Man kan nesten si at det var marinens svar på kamikaze. De skulle altså gå foran marinefartøyer og faktisk utløse minefelt. Så de var bygd slik at de kunne tåle at minefeltene ble utløst. Og de hadde også gjerne dynamoer ombord som skulle skape magnetfelt, slik at de også kunne utløse magnetiske miner. Så de hadde da en minimumsbesetning ombord, og hadde kun som oppgave faktisk å utløse disse minefeltene. Comets fant da ut at nei, det er ikke noe vits i å ha mer sperrbrekkerne, og ta de først. For hvis dette er et kontrollerbart minefelt, så vil nordmennene bare slippe disse sperrbrekkerne igjennom, og så vil de utløse minene når krigsskipene kommer bak. Dermed så lot han de bli igjen, og tok de ikke med. Så det var grunnen til det. Senere så vet vi også at det var diskusjoner på bro, og det sa vi også fra Freiburg. Og mange har jo lurt på hvorfor bestemte Admiral Comets at Blücher skulle gå først gjennom Drøbaksundet. Og da vet vi at det var en diskusjon. Først var det en diskusjon fordi at Voltag tok opp dette her, antagelig kort før de kom til Drøbaksundet, og ville ha torpedojageren Møve gjennom først. Og prøve å bruke et da mindre kostbart fartøy først, i tilfelle nordmennene skulle avgi ild. Det avslo Comets, det forteller Freiburg, og han ville at Blücher skulle gå først. De hadde også vurdert hvorvidt de skulle sende Blücher eller Lützow først, men da var det konklusjonen det at Blücher var best egnet. Den gikk fortest, den kunne gå fortest hvis den fikk redusert maskinkapasitet, hvis den fikk ødelagt maskinene, og den hadde mest midlere og mindre skyts. Og man regnet nok med at disse midlere og mindre skytsene var mer verdifullt når man kom så kort innpå fienden enn de store hovedkanonene, som jo var større på Lützow enn på Blücher. Så derfor så besluttet de at Blücher skulle gå først. Det som er litt merkelig er jo at Comets da ikke tok i betraktning en annen svakhet ved Blücher, og det var jo øvingsnivået. Blücher var altså ikke ferdig øvet. Etter NATO-standard i dag så ville den ikke bli sett på som operativ. De hadde øvd enkeltsystemene, men hadde ikke øvd fartøyet som sådan. Og så det vil si at krigsskipssystemet var egentlig ikke øvet. Og hovedskytset var da, som jeg nevnte, var skutt med øvingsammunisjon. De hadde funksjonsskutt med ett skudd stridsammunisjon, og det var det. Så den var egentlig ikke klar til strid. Når det er sagt, så kan man si at øvingsstandarden på Oscarsborg var jo da enda lavere. Der hadde man jo mannskaper som overhodet ikke hadde skutt med kanon, og også ikke stridende i kanonbesetningene. De som var mest øvet hadde vært der en måned. Ja, tar vi.